Whitefin soup. Ass. Det er sånn å spise, da. Det var fuckings... Ja, ja. Ja. Right. Hva er det mangler nå, da? Ja, men... Too close. Det var da. Nei, de bare står for nærme. Ok. Og grenades. Du. Okay. Faen, ass. Nei, det var en jævla... Mage nedi her, ass, som bare farmer. Ok, skal vi prøve da? Faen, ta den her, altså jeg blir dritnervøs, da. Nei, faen, ass. Glemte whistle oil, da, faen. Ikke dø.
Ah, shit, ass. Fuck, jeg får ikke med meg de helt nederst der, ass. Helvete. Helvete, ser jeg hvor mange det er da? Nei, ikke dø fra meg! Hoppå med Benediction questen, ass. Åh, shit, ass. Fuck, den dør som fluer her, da. Glemt helt den jævla Oil of Immolation, da. Ass, det her går. Til meg selv, da. Det var jo ikke akkurat mye.
Fuck jeg om. Fuck! We are saved. Peasants have escaped the scourge. Fuck yeah! Tror du det? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå, da. Ikke på den. Ja, ass. Sjekk nå. Give me light! Bam! Ja, ass. Åh, fy faen. Takk, ass. Oh man, oh man. Yeah, boy. Oh. Chill as fuck. Yes. Enchanted is.